Så du gjør bedre, du viser, sier Bibelen, hvis du holder det fra alkoholet til visdommer. Hva sier så Bibelen festivaler og andre tiltak her alkohol en stor partur av ondskapet? Her alkohol en stor partur av tiltakene. Bibelen sier i første salme og i vers 8. Sælur ta med hvor du ikke gonger i rage hina godleis og ikke stenter av vei syndare og ikke sitter her i spottar skita, men hever glede sine og i lov herrens og grunter av lov hans begge det og nått. Bibelen sier øyne veien at hinn trúgvandi øyer ikke at det er lod i rage, veie og spotte i skodleisa. Dette merker ikke at vi skulle omgenge skodleis til å skola og til arbeids og vi takler det nå, men vi tar ikke at det er lod i til å spotte, vi tar ikke at det er lod i til å øvlevne og drikkeskapet. Og slett ikke de som gjør det kallar seg trúgvandi. Jeg har skrivet slikker i brevet munnen at de skulle ikke omgenge siløsinger. Hetta måtte ikke vi siløsinger i høver i steine eller havesjuk og rånsmenn og ergodyrskere, så måtte jo ferie ur høymen. Her da sier Paulus vi romverger, hinn trúgvandi at de tempelgods. Og tog sier at hinn trúgvandi som tempelgods, han har jo ikke bare si som primeren, ikke som hinne menneskene, men gjør det som rettomlet og fullkomlig entalt. I amen tikkum til brøver vi miskungods at bæra fram likam tikkara som livande, høyla, gode, domlet offer. Hetta andelige godstyrkan tikkara. Og vi ber tikkum ikke at som henda øl når vi omskapt, vi ender nødjan sinnstikkara så tikkum røyna hva vilje gods hitt gåa, hitt domliga og hitt fullkomna. Og i Matteus 21 leser vi om Jesus som var inne i templet. Her stod der og selger djur som mennesker kunne offre vi. Og Jesus var ytterligere, han går til som kokk. Og han sier videre, skriver hus mot skal kalles bønehus og til djur til rådsmann og bøle. Templet var høylagt, ikke til å selge djur og hava handel og marskene inne som utenfor. Templet var et bønehus. Her god skulle være arder, det var særstakt, det var annerledes, det var ikke lykkes med henne. Vi som trúgvandi tempelgods. God innskjer at vi skulle ikke være som henne i heimen. Akkurat likam sett til Swiss til bønehus til her som god vil arder. Boken sier templet, det er midt i byen, midt i heimen, midt i ødel råkene. Og så står erbjørningen være halda til høylagt. Sammen vi okkon, vi livet midt i heimen, midt i ødel råkene. Og til en erbjørning halda okkon høyla. Ikke være som henne. Jesus bier for dem trúgvandi. Jeg har givet dem årtugt og heimen hever hata deg. Det ikke høymnon, og så ikke høymnon. Jeg ber ikke at du skal takke det ur høymnon, men at du skal være vøyda teg fra ytlom. Det ikke høymnon, og så ikke høymnon. Halka teg i sannlagen, og tog til sannlagen. Så Jesus vøyd avbjørnsen som min trúgvandi hever halda seg røynan. Liv det som Kristus. Sier du sannlagen, ikke å leve som han levde. Hvordan gav Jesus vær, hvordan kan hjelpe og gjøre det vel? Mennesker hater han, det enda vi dreper han, og som fleste lærersvenn han sier. Livet det som Jesus, tjene du honom, så det ikke noe godt. Høymer for ikke være glad over å takke vel mot der. Først er motsatte reaksjoner, du var dislikers, du var haters. Men Jesus sier i Lukas 2:3 at vi skulle gledes til mennesker hater han for hans skuld. Tog vi får det. Som tid og hok som blenda inn som trúgvandi, drekka fra festival, gløym til. Setu folks av Jesus, setus folks av Bibelna, fyllt til Bibelna. Du tar vi for folks av Jesus, kommer de rettene som gjør møgningene og i at jeg frastå fra sortingen. Så tid, fyllt tykkum vi gode, fyllt tykkum vi overgods, og vittni heldur fyrir dekkara vinum. Høyma tjata med sjolvun eller av gøtene, tjata med traktater til møte dem. Og jeg var som trúgvandi som fyrir Ola søk at han kapprøver her det ganger rundt vid traktaten eller benk hus, her det gjør traktater. Til å snakke som de kunne gjøre hvis de blir her om styrke. Og Paulus minner okkon om at livet kallar verdiga. Og vi leser at dritteskaper garanterar dårskap og vidløse. I amen tykkum tog, fengt jo i herren å liva kallan verdiga som de var kalla vi. Vi ødlun eimjukleik og spekfyr vi lengba oss hos det kærleika ombara hvers anna. Og de kan lesa vi i Efesos 6 hvordan setta verdiga kallar seg ut som, hvordan vi er liva som trúgvandi. Ikke i drykkeskapet. Og tid a fara av festivalar som alkohol en stor partur av tiltakene. Jeg tror at det er det ringeste som en trúgvandi kan få. Jeg tror at det ringeste som en trúgvandi kan utsettes fire. Tui frostingen så umetelig sjålt om du fyldes vid trúgvandi vinum. Til nybrådande, til drever til høymen. Omframt alt dette så kan du være øren trúgvandi til avstøyt. Og jeg også det som
fotlen och i sommar som här smakar till vända vid till god. Be han hjälpa dig och be han hjälpa dig att vända vid ta frastöfrasning och ta det vidare vad så vanta mig det och här att träd det är inte rösna vinna nej till ut i spilling. Det spilling andliga, det spilling trimliga, det spilling penigaliga. Till löser sig på alla matar att ta frasöver från alkohol från vinna. Det spär det andliga, det spär det likamliga, det spär det penigaliga och på alla matar och det är inte omgång att Herren ber hon ta frastöfra dig och i byggnad. Så ja, tack för att du tog då vi suggest dig. Jag tar så 3 partur alkohol och festivalar och sitter chans i hina partarna hur gett dem nu efter Hetta video.